til komiteen for det lutherske fordypningsdagen for invitasjonen til å være med i denne foredragsserien på nettet. Det er ære å stå på en liste i lag med så mange store navn. Og i tillegg er jeg glad for å dele dette emnet, for jeg tror det kan være til hjelp. Tittelen er hentet fra den 74. salmen. Grunnen til at jeg ble sporet om å si noe om dette, regner jeg med er avhandlinger jeg skrev ved Concordia Seminary med tittelen When God Becomes My Enemy, The Theology of the Complaint Psalms. Boka kom senere ut på Concordia Academic Press. Her så jeg på de klagesalmene der salmisten ikke gir egen synd eller ytre omstendigheter skylda for det vonde han eller folket opplever. Hva gjør salmisten da? Hvordan skildrer han det vonde? Hva ber han om? Hva gir han som grunner for at Gud skal gripe inn? Og som resultat av disse spørsmålene, hva teologi ser vi i disse salmene? En av salmene jeg studerte inngående i avhandlinger, var nettopp salme 74. Når jeg har fortalt at jeg skrev om dette, har jeg av og til fått spørsmål hva jeg hadde opplevd som gjorde at jeg valgte nettopp dette emnet. Svaret er jeg hadde ikke opplevd noe spesielt. Det var rettlæreren min, dr. Paul Rabi, som foreslo emnet. Jeg hadde det travelt med å bli ferdig, og var glad for å slippe å bruke mer tid på å finne noe å skrive om. Men både mens jeg arbeider med emnet, og etterpå, har jeg sett hvor frigjørende det er. Jeg minnes et år jeg underviste ved China Lutheran Seminary på Taiwan, og kom inn på disse salmene. Plutselig rettet en av studentene på hånda og ville si noe. Det viste seg at kona var alvorlig kreftsyk, døende. Han hadde kjent på sinne mot Gud i denne situasjonen. Men fått høre, du kan ikke tenke slik. Du må ikke snakke slik. Nå fikk han se på salmene i Bibelen. Forteller Gud rett fram hvordan de opplever situasjonen, hvordan det kjennes, gjerne til hvordan de opplever Gud i situasjonen. Og de fikk lov til å gjøre det. Det ble så godt for han at han måtte fortelle det for hele klassen. La oss begynne med rett og slett å lese salme 74. Og det kan være lurt å slå opp i Bibelen og følge med, så du har teksten framfor deg. En læresalme av Asaf. Gud, hvorfor har du støtt oss bort for alltid? Hvorfor flammer din vreie mot deg du gjeter? Kom i hug flokken du vant deg i gammel tid. Din egen stamme som du fria ut, Sionsfjellet, der du slo deg ned. Gå opp til ruinen som blir knust for alltid. I helligdommen har fienden øyelagt alt. Motstanderne brølte der du samler ditt folk. Sine egne hærmerker setter deg opp. Det var som når en lufter øksa i tjukke skogen. Slik slo de sund alt det utskårne med øks og med brekkstokk. De sette eld på din helligdom. De vanhelga og reiv ned staden der navnet ditt bor. De tenkte, vi underkuer deg alle sammen. De brente alle Guds samlingssteder i land. Vi ser ikke våre egne merker. Profeter finnes det ikke lenger. Ingen av oss vet hvor lenge dette skal vare. Hvor lenge, Gud, skal fienden spotte? Skal motstanderen forakte ditt navn
for alltid? Hvorfor holder du høyre handa tilbake? Løft handa fra fanget og gjør slutt på dette. Men Gud, min konge fra gammel tid, du som gir frelsesverk på jorda. Du kløyvde havet med din makt, og krasa hovua til uhyra i vatnet. Du slo sund hovua til Leviatan, og gav han til føde for folk i ørkenen. Du brøt veg for kjeller og bekker. Du tørka ut mektige elver. Din er dagen, og di er natta. Du setter himmellysa og sola på plass. Du fastsetter grenser for jorda. Sommer og vinter er det du som har skapt. Husk dette. Fienden spotter Herren. Et folk av dårer forakter ditt navn. Gjev ikke turteldua di til villdyr. Glem aldri dine arvingers liv. Vend blikket mot pakta. Landet er fullt av mørke stader der vallen bor. La ikke den undertrykte gå bort med skam. La de fattige og hjelpeløse prise ditt navn. Reis deg ut, før din sak. Husk at du blir spottet av dårer dagen lang. Glem ikke ropet fra fiendene, larmen som alltid stiger fra de som står deg imot. En regner vanligvis at salmen speiler situasjonen etter at Babelkongen Nebukadneser hadde tatt Jerusalem, brent tempelet og ført deler av folket som fanger til Babylon. Da er vi altså en gang etter år 586 før Kristus, og før 539, da perserkongen knuste Babyloneriket. Perserkongen Kyros. I salmen er det ikke de bortførte, men de som er atter i landet, som taler. De 3 første versene kan vi se som en innledning eller introduksjon, der folket roper til Gud, og samtidig fører inn de temaer som salmen skal handle om. De klager over at Gud har støtt folket bort. Viser han til bandet han har skapt imellom seg og folket, og ber han gå opp til Sionsfjellet og se øyeleggingene. Her må jeg skyte inn at jeg tror vers 3 skal omsettes slik. Gå opp til ruinen som ble knust for alltid, til alt fienden har øyelagt i helligdommen. For de som leser hebraisk, hvis andre linjer i verset skulle ha vært i egen setning, slik som det er gjengitt i de norske omsetningene, burde ordet som er omsett med alt ha trykk. I den hebraiske standardteksten, det vi gjerne kaller den masoretiske teksten, står ordet trykklett. Og den gamle greske omsetningen Septuaginta har også forstandet teksten slik. Fra vers 4 skildrer folket så den vonde ståa. Fienden har sett opp sine hærfaner på tempelplassen, trolig med bilde av hovedguden sin, Marduk. De hadde sigret, og guden deres hadde sigret. De hadde hogget av alt av verdier inne i Guds helligdom, og deretter brent bygningene ned. Legg merke til hvordan folket hele tiden drar Gud med i det som har hendt. Der du samler ditt folk, eller din samlingsplass, din helligdom, staden der navnet ditt bor. De runder av bildet med å si at vi ikke ser våre merker. Da er det ikke tale om hærmerker med bildet av Gud, men om det som kunne gi deg håp. Ord ifra Gud, ifra den levende Gud, om når dette skal hende. Profeter finnes det ikke lenger. Ingen hos oss vet
hvor lenge dette skal vare. Hvor lenge, Gud, sier folket. Det er selvsagt ikke et spørsmål om dag og dato. Jo, nå skal du høre. For i dag vil det ta 17 år, 3 måneder og 11 dager. Nei, det klager over at den vonde situasjonen dreger ut. At folk ikke ser noe ende på det. Legg ellers merke til at folk ikke bare sier 'Hvor lenge skal vi ha det så vondt?' Men 'Hvor lenge skal fienden spotte deg, Gud?' Det samme gjelder spørsmålet om hvorfor Gud ikke gjør noe. Det er ikke et spørsmål som ber forklaring, men som vi kunne parafrasere den neste setningen: Se til å få nevene opp på lommene, Gud. Få en slutt på dette. I vers 12 kommer en tydelig vending. Dette er eneste plassen i salmen der det er brukt første person entall. Ellers taler salmen på vegne av hele folket. Men nå er det liksom han leder hver enskilde sanne hver for seg. Gud, min konge fra gammel tid, du som gir frelsesverk på jorda. Vers 13-17 skildrer hva denne kongen min har gjort og gjør. Hva som er ment med at han gjør frelsesverk på jorda. I disse versene er pronomenet du brukt hele 7 ganger, og på hebraisk er alle 7 markerte. I gudafortellingene til folket omkring, vi kjenner de hovedsakelig fra Ugarit i Nord-Syria, der havet, uhyre der, og Leviatan, mektige krefter som må overvinnes og holdes i sjakk om verden skal være levende. At Gud har knust disse skapningene, sier derfor at det ikke finnes utfordrere til kongsmakten hans. Gud alene har skapt og ordnet verden, og han alene heller alt belag. Han har åpnet kjeller der det før ikke fanns. Han har tørket elver som før rant hele året. Han kontrollerer skiftet mellom dag og natt. Ikke folket omkring er sola og himmellyse guder. Guds folk vedkjenner at det er tvert imot Gud som har sett dem på himmelen og i de banene de skulle følge. Min Gud fastsetter alle grenser, og han styrer årstidene. Kort sagt, han er ene konge i universet. Alt er underlagt han. I sammenhengen sier disse versene: det er ikke vannmakt som heller Gud ifra handler. Spotten ifra fiendene er grunnløse. Babylonerkongen Marduk har ikke overvunnet Israels Gud. Det ser bare slik ut. Dette er da grunnlaget for bønnen i det siste verset av salmen fra vers 18 og følgende. Husk dette: fienden spotter Herren. Det er jo allerede godtgjort at Herren ikke trenger å finne seg i dette. Om ikke omsuget for eie nabben og rykte nok, vil han virkelig la turteldua si, er ikke det et fint bilde? Vil han virkelig la denne hjelpeløse fuglen bli oppeten av villdyr? Det står om Guds navn, og det står om hvorvidt folket hans skal overleve. Profetene har ofte kalt folket tilbake til pakta. Her er det folket som ber Gud se til pakta han har gjort med folket. Tenke på hvordan han har bundet seg til dem. Det skildrer seg selv som fattige og hjelpeløse, som slike som ikke kan redde seg selv. De ber at Gud må snu om på situasjonen, så de igjen kan lovsynge han
for hans frelse og hans miskunn. Til sjuende og sist er folkets sak Guds sak. Reis deg, Gud, og før de sak. Husk at du blir spottet av dårer dagen lang. For folket er jo flokken Gud vant seg i gammel tid. Herrens egen stamme, så han frier ut. I mange klagesalmer skjer det en brå endring. Salmene enda i pris til Gud for at han har grepet inn. Salme 6 for eksempel, og Salme 13. Slik er det ikke her. Guds fiender larmer fremleis når salmen enda, og Guds turtelduer er like hjelpeløse, og Guds mektige hånd ligger ennå i fronja. Hvorfor har vi en slik salme i Bibelen? Hva har en slik salme å gjøre der? Burde det ikke det minste vært en lovnad om at noe skal hende, at Gud vil handle? Salmen svarer til livet. Lettvinte løsninger er ikke alltid å finne. Klager blir ikke alltid snutt til jubel på timen. Salmen viser troen sin vei. Troen som blir værende framfor Gud, når alt tilsier at han har vendt seg bort, at han ikke bryr seg. Salme 74 er altså en av de salmene der det vonde som folket opplever, ikke blir forklart med folkets synd, og heller ikke med ikke skulder på fiendene egentlig. I disse salmene er problemer på ulike måter Gud. I Salme 44 sier folket beint fram at de ikke har gitt Gud noe som helst grunn til å handle slik mot dem som han har gjort nå. Alt dette har kommet over oss, enda vi ikke har glemt deg og ikke sviket din pakt. Men for din skyld blir vi drepne dagen lang. Vi blir regnet som slaktesauer. Gud, som skulle være Israels leder, har gitt de over til fiendene og solgt de som slaktesauer. I Salme 89 maler salmisten Guds urikkelige makt og hans ubrytelige løfter til David. Lovnader han ikke kunne bryte uten å bli stående som en løgner. En gang for alle har jeg svoret, så sant jeg er heilag, jeg vil ikke lyge for David. Hans ett skal vare til evig tid. Hans trone skal stå som sola framfor meg. Og så i grelle kontrast til dette. Men du har støtt bort den du har salvet. Du vraket han og vært harm på han. Du gjorde om ikke pakta med din tjener. Vanhelga hans krone i støvet. I Salme 74 er dynamikken litt annerledes. Profetene hadde jo tydelig forkynt at ulykker skulle komme, fordi folket hadde vendt seg bort ifra Gud. I boka Klagesangene koblet folket derfor også klage og en erkjenning av synd. Så Salme 74 kan ikke hevde at det vonde skilte trass i folket. Og likevel har ikke synd noen plass i salmen. Salmen er en vedkjenning av at alt det som har hendt, er folkets skyld. Men kunne du, Gud, likevel vise miskunn? Problemet i salmen er ikke folkets synd, heller ikke fiendene når det kommer til stykket, men at Gud ikke gjør noe. Salmisten hevder, dette er fremdeles ditt folk. Du har bundet deg til det. Hvordan går dette folket, avgjør ditt omdømme iblant folkeslaget. Og nå står du fram som maktløse i møte med uretten
og de heidenske gudene. Men så egentlig det er den som har alle makt og styrer universet som konge uten utfordrere. Hvordan kan salmen argumentere med Gud uten å sanne syndene? Er ikke den rette handlingen alltid å si «Hellige Gud, himmelske Far, sjå i nåde til meg, syndige mennesker, som har såret deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den vonde hog i hjertet mitt. Vi har syndet imot deg og fortjener alt som har hendt, og evige fortaping i tillegg. Men vi ber deg at du likevel vil vise miskunn og tilgi oss syndene på Jesus skyld. Går det an å komme lenger? Gud hadde aldri innbilt seg at han valgte ut et fullkomment folk. Da hadde løftene om offer og rensinger vært helt unødvendige. Nei, alle ofringene og rensingsforskriftene i Moseloven skulle gjøre et ureint og vanheilagt folk rent og heilagt, slik at Gud kunne bo midt iblant dem i teltheiligdommen, og slik at de kunne være hans eget folk. Både Moses og profetene hadde dessuten forkynt at raseringen av tempelet og eksil ikke var slutten på Guds tilhøve til folket. Han ville fremdeles være deres Gud. Når de i ulykke vendte om til han, ville han høre og tilgi. I salmen teker de truende Gud på ordet. Heller fram dette tilhøvet så han har gitt inn i til folket han har skapt seg. Viser hvordan situasjonen nå gir fiendene, så ikke bare folket sine fiender, men også Guds fiender, gir de rom for å spotte både folket og han som er Gud for dette folket. Hvor lenge skal dette vare? Hva tid skal du handle? Hva tid skal du være for oss den vi tror og vet at du er? Slik er det også for oss i dag. Det er til Kristi ord og båd du er døypt til navnet åt Faderen og Sønnen og Den hellige Ande. Du kan vende deg bort ifra Gud, og da må du ta følgende. Du kan slutte fred med syndene dine, og da sier Guds ord du skal dø. Men Guds ord sier klart, sier vi at vi ikke har synd, da fører vi oss selv vill, og sanningen er ikke i oss. Men dersom vi sanner syndene våre, er han trufast og rettferdig, så han tilgir oss syndene, og renser oss fra all urettferd. Men om noen synder, om djevelen ber over et eget kjød overlister oss, ja, så har vi en talsmann hos Far. Det er Jesus Kristus den rettferdige, og han er en soning for syndene våre, ja, ikke bare for våre, men for alle i hele verden. Etter Guds eget ord, etter Guds egen åpenbaring i Kristus, er du Guds barn og arving til det evige livet, ren og fullkommen for hans ansikt. Og det er som et Guds barn for Jesus skyld. Du får komme fram for Gud og legge saken din fram for han. Du er ikke tigger som kommer fram for den rike og ber for deg uten noe slag rette. Du er et barn som kommer til fram. Når vonde ting rammer Gud ikke berger, ikke griper inn, vil det lett oppleves som at Gud ikke bryr seg. Det nytter ikke å be. Det nytter ikke å søke Gud. Du kan like godt gi opp hele troen. Freistingen til å bli bitter ligger nær. Jeg kan ikke tro på en Gud som leder dette henne.
Det ligger òg nære å dra den slutninga at Gud ikke kan gjøre noe med det. Han er kanskje allmektig, men ikke så allmektig at han kan leke syke og endre umulige situasjoner i livet ditt. Og for de som ikke bryr seg om Gud, kan det du opplever, bli et vitnemål om, eller et skalkeskjul for å hevde, at Gud enten ikke finnes, eller ikke bryr seg. Hva gagen er det å være gudelig og nekte seg gleden i verden, når sykdom og ulykker rammer fromme truende til liks med rare syndere? En kristen kan også komme til å gå i en annen lei. Da stålsetter han seg med et smil og mon og harme ord og jobb sa før det ble skikkelig gale med ham. Herren gav, Herren tok, Herrens navn er lovet. Det er selvsagt ikke noe gale med denne utsegnen, om du kan si noe med hele deg. Men jeg tror det av og til skjer med tungt grydelåg over et hjerte som koker over av smerte og sinne. Da blir det uærlig og farlig. Farlig både for helsa og for trua. Salmisten tar alt dette med seg framfor Gud. Han forteller hvordan situasjonen er, og hvordan Gud oppleves. Og så setter han den opplevde Gud opp mot trua sin Gud. Luther taler om den skjulte Gud, og Gud slik han åpenbarer seg i ordet sitt. Salmen oppmuntrer til å bli værende framfor Gud, selv når ingenting skjer. Tro at du fremdeles er hans lille turteldue. Tro at han fremdeles har alle makt. At du er hans utvalgte i Kristus. Er Guds barn for Kristi skyld. Du kan være helt ærlig for han. Ikke bare om hvordan vondt du har det, men også hvordan du opplever Gud i denne situasjonen. Du trenger ikke pynte på det du opplever. Han kjenner deg jo allerede helt gjennom. Og salmen viser at han tåler å høre det. Og så kan du minne han om at han har bundet seg til deg, slik at navnet hans lir når vonde ting skjer for deg. Du kan minne han om at han har tatt deg til sitt baden i dåpen for Jesus skyld. At du etter hans ord er dyrebare og høyt elsket av han. Du kan minne han om alle lovnadene og alle rettene han har gitt i sitt ord. Salmen sier ikke at det er lett. Salmen sier ikke at alt blir lyst på korte tid. Men salmen gir deg ord til å leve i truna og sette ditt håp til Gud midt i nød. Denne salmen har også noe å si til ståer i kirka. Vi finner mye i kirka som ikke er slik det burde være. Og da snakker jeg om kirka som ytre storleik, både her i Norge og i verden ellers. Vi ser hvordan Guds ord og Guds åpenbaring blir sett til sides for vår egen fornuft og moderne tankegang. Og det Gud sier i sitt ord, lyder vika fra vår tids kjensle av hvordan ting bør være. Hva som er moralsk høgverdig, og hva som støyter mot folks kjensle om hva som er rettferdig og kjærlig. Og apostlene i sin lære kommer i skuggen av sterke, åndsfylte ledere med sine visjoner, profetier og åndelige innsikt. I media har det vært oppe saker der mennesker som tiltrodde tjenester i kirka som prester, forkynnere og ledere, har misbrukt tilliten til å vende til seg
kirka sine penger. I andre saker, mange andre saker, har vi hørt om seksuelle overgrep, ofte endatil imot barn. At dette har vi den allmenne tendensen til at kirke og forsamlinger blir venneklubber for middelklasseborgere i stedet for kraftceller for Guds rike. Søstre og brødre som vil leve for Gud og tjene medmennesker sine i kjærlighet, med evangeliet og med hjelp og støtte der det trenges. Vi trenger å prøve oss selv, og vi trenger å sanne syndene våre og vende oss ifra dem. Men mange ting i kirka kan hverken du eller jeg gjøre så mye annet med enn å ta dem fram for Gud. Da bærer vi dem fram for Han som har bundet seg til sin kirke, som blir spottet når ståa i kirka ikke er som skulle være, så kan og så vil gripe inn. Om fienderøyste brøler både her og der, så er min Gud fremdeles kongen, så alt i universet må bøye seg for. Og Guds folk er fremdeles flokken du vant deg i gammel tid, din egen stamme som du frier.